Hei og velkommen til PBG, og mitt navn er Ivar. Nå skal vi snakke om Dai i4, en Vision 4 paintballmaske fra Dai Paintball. Opp i esken får du garantikort. Liten posebag til å ha masken oppi. Med stropper så du kan lukke masken. Veldig greit når du skal til og fra trening for å beskytte masken. Brukermanual. Og klare litt om masken og hvordan du skifter glass og sånt. Dai-klistermerke. Og selve masken. Kommer en rekke farger som svart, blå, hvit. Jeg har rød foran meg her. Veldig flott maske. Lett, behagelig maske. Den er 20% lettere enn I3-en. Gamle masken fra Dai Paintball. Veldig stort glass. Du ser veldig lett ut av masken. Godt syn. Du har soft earpieces, som gjør at masken er veldig komfortabel å ha på rundt øret. På begge sider. Frontpartiet er gummi. Veldig myk gummi. Hjelper mot bounce og sånt så det er hvis du blir truffet i masken. Kan puste lett og snakke lett ut av masken. Har veldig god ventilasjon foran. For å bytte glass så har du en stroppmekanisme på begge sider. Det gjør at du dytter ned med tommel og frem på begge sider. Da vil du se at den svarte delen her peker fremover. Og ikke ligger der bak. Da er det bare å dytte glasset ut foran. Sånn. Og da kan du ta i et nytt glass, smoke, mirror, klart glass, eller bare rense det hvis du trenger det. Setter du på plass igjen. Passer på at alle festene er på riktig plass. Så drar du bare i stroppen. På begge sider. Og da vil du se at det feste gikk her bak og ikke der fremme lenger. På begge sider. Veldig viktig sånn at masken, sånn glasset sitter seg fast på masken. Og ikke faller av under spill. Så det er Dai i4. Veldig komfortabel maske. Skumgummi på innsiden. Rundt glasset. Justerer bare stropper bak. Du kan justere det og tilpasse det størrelsen til ditt hode. Veldig god, komfortabel og behagelig paintballmaske fra Dai.